En gruppe isbadere møttes sist mandag i Bertsbukta for å bade. Det var 7 grader i vannet, en del vind, men ellers solfylt. Vi i Sørnett tok turen for å finne ut hvorfor begynner folk med isbading. Det tror jeg fordi at det veldig sunt. Det moro. Det er noe annet å gjøre på vinteren enn bare det å stå på slalom. Og det mange som liker å bade. Og hvorfor ikke bade på vinteren også? Det er det mesteparten av sesongen er på vinteren. Denne gruppen møtes jevnlig i løpet av året. Noen er nybegynnere, mens andre er mer erfarne. Men hva er egentlig den beste fremgangsmåten for en som ikke har gjort det før? Bli med i denne gruppa, selvfølgelig. Ja, jeg fikk hjelp av Tamara i gruppa her, som var første gang jeg isbadet, så var det sammen med henne. Så da lærte man veldig mye som man kanskje ikke vet om når man skal isbade og sånn praktiske ting. Det er sånn som nå. Nå sitter vi og drikker litt kaffe, litt kaker. Det er mennesker fra veldig mange forskjellige destinasjoner i verden. Forskjellige språkgrupper. Så vi alle sammen er med på å skape et fellesskap. Og gjør noe som er litt, sånn, som er litt kryttig. Helsefordelene virker å være mange. Man trenger ikke være profesjonell, og ifølge denne gruppen kan alle være med. Kom igjen og prøv! Det er bare å slenge seg uti. Det er kaldt med en gang, men det er en nydelig følelse etterpå, og det er ordentlig deilig. Du kommer ikke til å angre når du kommer opp og kjenner den varme følelsen bruser i kroppen, så er du solgt. Da gjør du det igjen.